president. Det interessant å sitte og høre på debatten I dag, men det også bekymringsfullt. Mest bekymret ble jeg over å høre på kommunalministeren, som virker så til de grader overrasket over at det svikter I velferdstilbudet I enkelte kommuner. Det åpenbart at kommunalministeren trenger en realitetsorientering, og jeg skal ta ett eksempel på rødgrønn velferdspolitikk som ikke virker. Det et eksempel fra barnevernet. Helsetilsynet hevder at kommunene svikter barnevernet. 40 av 44 kommuner som ble sjekket I 2011 gjorde en for dårlig jobb. Utsatte barn får ikke de tjenestene de har behov for når de trenger det, og det mangelfulle styringssystemer I flertallet av undersøkte kommuner. Helsedirektøren ser alvorlig på saken. Sitat: «Det at vi ikke klarer å ta hånd om barna våre en av de største svakhetene ved velferdssamfunnet. Det største sviket mot barna at det folk som ser dem, men så får de ikke den oppfølgingen som nødvendig.» Sitat slutt. President, det trist å lese eksempler på rødgrønn velferdspolitikk som ikke virker. Det trist å høre alt for ofte om rødgrønn velferdspolitikk som ikke virker, og da det trist å høre den fremstillingen av velferdstilbudet til de rødgrønne som fremstilles på en helt annen måte fra talerstolen her I dag enn det mange opplever utom I kommunene. Og jeg kunne hatt mange eksempler, for eksempel om at det 30% av barna som ikke får det lovpålagte tilsynet at de har krav på. At fjorårets KOSTRA-tall viser at køene av barnevernssaker fortsetter å øke dramatisk. Og president, for ungene som opplever det her, så det alvorlig. Og det alvorlig for de ungene som rammes. Vi har en regjering som gått tom for ideer, men at de også imot alle nye forslag til forbedringer og løsninger, det skremmer meg. Nå har regjeringen støvsugd nærmest det kommunale barnevernet for kompetanse og pløyet det inn I et massivt barnevernsbyråkrati. Ja, det nesten doblet på 4 år. Og nå bruker vi altså mer ressurser nesten på barnevernsbyråkrati enn på barnevernsarbeid. Når kommunene da går til kommunalministeren og spør om å ta ansvaret for barnevernet, fordi de ser at ansvarspulveriseringen det går ut over ungene, så får de nei. At kommunene skal sitte og se på at de nødt til å ta til takke med et sårbart barnevern og ikke få bygd opp robuste barnevernstjenester, sånn at de I stand til å gi ungene den hjelpen de har krav på. Ja, det bekymringsfullt, president. Og jeg kunne ønsket meg en kommunalminister og en regjering som selv om man har gått om for ideer, har tatt imot forslag til nye løsninger med åpne armer.